Klimaparken har fått namnet til Thor Heyerdahl, som var den første nordmannen som satte søkelyset på klima og miljø. Og det en ære da å være med å følge opp Thor Heyerdahls tradisjon i dette, ved at vi nå tilbyr andre å bli med, plante mangrove som binder opp 5 ganger mer klimagasser enn regnskogstre, CO2. Vi får masse økning i fiskeressursene, og vi får mange andre verdifulle bidrag til et totalt godt miljø. Og her kan alle bli med. Vi tilbyr både privat og bedrifter og institusjoner å bidra til dette. For hvert tre vi planter, binder vi opp 1 tonn CO2. Vi har nå over 1 million trær i parken, og vi kan øke det til mange millioner etter hvert som folk kommer og er med og finansierer denne plantingen. Så velkommen alle sammen. Det skal bli en stor glede å samarbeide med dere alle sammen. Og vi har veldig mye vi kan bidra med både når det gjelder miljø og klima for å sikre framtiden vår på denne jordkloden.